Thank you.
Det er dårlig jobbet. Ærlig med vår! Kom igjen da! Hei, vi slår! Kom igjen da, med vår! Bra, bra! Patrick! Come on, keep working! Han regner med det. Han det helt klart. Jonas, på turbo. Kom igjen, Jonas! Ja, det får du. Nei, kommer til. Kom med. Ja, ja. Spill på! Små, da kommer du nå! Vi tar alle kontrolletrykk! Har du tatt en ny i Jossen, den der planen der? Er den her? Ja, telefonen min er helt kullet. Er den her? Leser mail, alt er freit, og... Nei, ja, så er det forferdelig. Og så kom det en ny her i går. Kom igjen, Jonas! Kom igjen! Ja, tenkte jeg nå å komme 13 også. Nå er det bedre, men det er sånn for meg på 13. Er det bra, Jonas? Er det bra, Jonas? Se om minutt da, men den likevel er dårlig. Se at veggene er lignet fint da. Det er proft. Det er imponerende altså. Ja, ok! Nå har du prøvd. Klint litt der da. Ja, ok. Ja, ja, ja. Alex,
Bra mål. Slutt med Kasim. Opp ut av. Hørt på deg, så er jeg langt bakken. Ja,
bra. Nå må jeg møte! Nå må jeg møte! Jeg er helt barn. Jeg skal med det da.
De blir jo kjent på skolen. Ja, det det. Det var det. Det var ikke sånn. Det hadde jo keeper bare så kjapt. Kom igjen! Kom igjen!
Feil kast igjen. Fortsett nå! Kom igjen, Bebo! Ja, ja!